Ser jeg stor ut nå? Ok. Dere vet hvem det er Superflex-maskin. Hva skjer? Dagens tema er progressiv overbelastning, som på godt engelsk kalles progressive overload. Progressiv overbelastning. Jo, de aller fleste som trener der ute, som på en måte kanskje ikke vet helt hva de driver med, har ikke noen plan med treningen sin. Den eneste planen de har er at på mandag så er det chest day, og da skal de trene bryst og eventuelt litt triceps. På mandag er det kanskje rygg og biceps, og så er det en pausedag, og så er det kanskje litt bein, og så er det kanskje litt skuldre og armer den siste dagen, for eksempel. Og veldig mange sier sånn, ja, for å bygge store muskler så må du trene mellom 8 til 12, eller over 12, og for å bygge styrke så må du trene fra 3 til 5, eller fra 2 til 6, eller sånn der, ikke sant? Men det som da faktisk viser da, at den viktigste faktoren for muskelbygging og styrke er det som heter progressiv overbelastning. Og hva betyr det? Jo, jeg og Truls har snakket om det tidligere, at fra uke til uke, eller fra trening til trening, eller fra måned til måned, så må du prøve å få til en overbelastning. Enten i form av at du tar mer vekt på stanga, tar flere reps, eller tar flere sett. Det er 3 måter du kan få til progressiv overbelastning på. Så hvis du starter med for eksempel 5 ganger 5 i benkpress, ta Jørn som et eksempel. Hans progressive overbelastning gjør at han startet med 5 ganger 5, og så gikk han opp 2,5 kilo en del uker, og så gikk han kanskje litt ned på repsen til 4 ganger 4, og så fortsatte han med progressiv overbelastning i form av at han alltid la på 2,5 kilo, og det er det han gjør. Og progressiv overbelastning er som sagt den største driveren for både muskelvekst og styrke. Så hvis du er en av de som ikke har noen plan, men som trener for eksempel 3 ganger 10 hver gang, sørg i det minste for at du prøver å øke vektene med en gang du blir sterk nok. Og hvis du er en av de som ikke engang trener 3 ganger 10 på samme tidspunkt, eller fra uke til uke, men bare trener det du har lyst til, skjerp deg. Det trengs en endring i treningsregimet ditt. Håper dette ga litt info. Dette var min mening, og resten av Scientific verden sin trenger ikke verdien. Gjør det du må for forbedring. Fullflex super. Dere vet hvem det er Sim fra Fullflex. Hva skjer? Beklager for dårlig lyd, det er litt trøbbel med maskineri i dag, så sånn er det. Nok en gang har Jakob kommet til unnsetning, og spørsmålet hans er: jeg har sett på bicepsen din, den er veldig stor, takk for det, men jeg har sett på en annen som er like store, men har mye